Vi på hukommelsesteamkonferansen, og du har akkurat snakket til deltakere på konferansen der ute. Det jeg kunne tenke meg å høre litt om jo liksom, hva det hukommelsesteamene i de enkelte kommunene, hva gjør de? De har jo litt forskjellige oppgaver, men det vanligste jo at de bistår særlig fastleger da, med utredning og diagnostisering av demens. Og så har de en viktig rolle i det å sørge for oppfølging etterpå. Så de utreder jo også hjelpebehov i stor grad, og sørger for at det skjer noe etter man har fått en diagnose. Og kanskje de ekstra viktige i den fasen før man faktisk begynner å ha behov for ordinære tjenester som hjemmesykepleie eller dagaktivitetstilbud, men da man har behov for informasjon, og at noen ser på om du har behov for tekniske hjelpemidler, tilrettelegging av hjemmet. Man har behov for informasjon om pårørendeskoler, lavterskeltilbud som foregår. Det en demenskafé i kommunen eller nærområdet? Det en turgruppe? Kan vi få en aktivitetsvenn? Alle disse tingene som vanskelig for folk å liksom få oversikt over. I en tidlig fase der jo hukommelsesteamene veldig viktige. Ja. Og nå det jo en demensplan som i gang. Hva liksom de viktigste satsingene da, som relevant i forhold til hukommelsesteamene? Ja, vi har jo dette med at folk faktisk skal få en diagnose når de har tegn på demens. Og vi vet jo at det veldig mange med demens der ute som ikke har diagnose, eller at de får diagnosen alt for sent. Og det har jo vært et viktig tiltak i alle de 3 demensplanene som vi har hatt. Og så kom jo det i forrige demensplan, dette med systematisk oppfølging etter diagnose, og det jo et kjempeviktig tiltak nå også. Det alt for mange som da faktisk får en diagnose, men så skjer det ingenting etterpå. Og så det dette med gode tiltak og tjenester gjennom forløpet. Det at man får et tilrettelagt tilbud til seg selv, at man kanskje får det tilbudt. Ikke må aktivt etterspørre det selv, for personer med demens, de har jo ofte ikke så veldig god selvinnsikt eller sykdomsinnsikt, og de jo ofte i den gruppen som vi kaller for svake etterspørrere etter tjenester. Så det ikke bare at de må informeres om at tilbudet finnes, men de må ofte motiveres, og over tid også kanskje må de motiveres til å ville for eksempel ta imot et dagaktivitetstilbud. Og så det jo også de som har mer alvorlige symptomer, altså atferdsmessige og psykologiske symptomer, men da jo begynner å få litt flere gode metoder og virkemidler for å jobbe systematisk med de. Så dette med denne verktøykassen for personsentrert omsorg og miljøbehandling jo en viktig tiltak i denne demensplanen, som vi skal jobbe med i hele planen, og som vi tenker at det viktig at hukommelsesteamene kan være med og informere om ut etter hvert så det kommer ting. Og så jo ABC-opplæring en veldig viktig ting da, i demensplanen. Ja. I forhold til hukommelsesteam og en ideell verden, hvordan ville du tenkt at et ideelt hukommelsesteam jobbet? Ja, for det første så det jo viktig at alle i kommunen vet om det. Ja, og at alle i kommunen lett kan finne ut hvilke tjenester kommunen har til personer med demens, enten på nettsider eller både på nettsider og på annet vis. Og at både leger, helsepersonell, personer som har demens eller pårørende og befolkningen generelt kan vite om dette, og at det lett tilgjengelig informasjon. Men ellers det jo det å bistå fastleger i utredning, og så, som det står i demensplan, så det jo ideelt at da lege, når han har satt en diagnose, innhenter tillatelse fra pasienten til å melde fra til hukommelsesteamet at nå har vi en pasient her med demens. Sånn at hukommelsesteamet kan ha en rolle i oppfølgingen og sørge for at både personen med demens og pårørende får den hjelp en trenger. Og at en da får en kontaktperson som da fyller personen over tid, og pårørende, og kommer med tilbud og forslag til hva som faktisk nå kan være aktuelt. Og så har jo personer med demens i veldig stor grad etter hvert rett til en koordinator, en formell koordinator etter lovverket, og ikke bare en kontaktperson. Og da tenker vi jo at hukommelsesteamene viktige for å sørge for at de får denne formelt oppnevnte koordinatoren som skal
koordinere de tjenestene når de begynner å bli mange.